Klar, ferdig, kjør! Ja, første 5 meter. Hei og velkommen til nok en video. Anders Solum heter jeg, og du ser selvfølgelig på fotballskills. I dag så er det på tide med en ny video i serien Kan de spille fotball? Der hvor jeg tester ulike youtubere og andre folk i fotballskills. Dette blir jo på en måte sesong 3, så vi skal ha noen nye øvelser, og det blir litt sånn konkurranser youtuberne imellom, og så får vi se på slutten av året hvem som har gjort det best. Ta imot programleder for NRK Super, Selma! Velkommen til fotballskills. Tusen takk. Er du klar for å spille litt fotball? Ja, jeg litt nervøs. Litt nervøs? Ja, jeg kjenner at jeg har liksom et press på meg at jeg må gjøre det litt bra. Ja, har du spilt mye fotball? Jeg spilte i 8 år. 8 år, ja. Men nå har jeg ikke spilt på mange, mange, mange år. Har du noe favorittlag? Nei, jeg heier på de som vinner, og så heier jeg alltid på de som jeg syns fortjener å vinne, de som på en måte er litt sånn, hvis det er et lag fra et fattig land eller sånn, så heier jeg alltid på de når det er VM, for eksempel. Ja, ok. Ja. Jeg ser det. Det likte ikke du svaret på. Jo da, men jeg liker litt sånn underdog. Gjør det. Så det første vi skal gjøre, som vi alltid gjør, det er å trikse litt. Ja. Har du noen triksrekord? Kanskje 30 da jeg var god. Ja, som alltid kjører vi triksing som første øvelse. Du har 5 forsøk, men det som er nytt er at vi begrenser det til 30 sekunder. Jeg er nervøs. Er du nervøs? Jeg blir stresset. Nå kommer jeg til å gjøre det dårlig, så jeg skal ikke være stresset. Fordi hvis man er stresset og trikser, da gjør man det dårligere. Men det er litt sånn, hvis du er litt nervøs, så er du også ekstra skjerpa. Ja, det er sånn. Så må du liksom bruke det til å lure deg selv. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ja, det var over 10 på første forsøk. Ok, nå ble jeg faktisk litt overrasket over meg selv. Jeg er god. 1, 2, 3, 4, 5. Der var du så fornøyd, og så var du litt ukonsentrert. Ja, det var det det var. Ja, men tredje forsøk. Ja, alle gode ting, tror jeg. Yes. Greit. 1, 2, 3, 4, 5. Jeg merker at når du holder ballen på låra, da har du liksom kontroll. Ja. Men en gang den faller ned på beina, så blir det litt vanskeligere. Jeg er enig. Så jeg vet ikke, kanskje du skal prøve å starte på beina? Eller er det en dårlig idé? Nei, vi kan godt prøve det. Skal vi prøve et forsøk på det? Greit. Er vi klare? Ja. Greit, da gjør jeg det. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oi, ja, det gikk bra. Da fikk jeg tredd magen i dag også. Vær så god. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ja! Oi, oi, ja! Er det mulig? Det er strålende. Var det 20? 21? 21. Oi, nå ble jeg veldig fornøyd. Og rekorden din er 30. Ja, kanskje den er mer. Ja, det er... Nå har jeg klart 21 nå, liksom. Ja. Jeg undervurderer meg selv, vet du. Ja, da er det selvfølgelig Selma som er ene av leder på toppen av lista med 21 triks. Åh, det er kaldt. Det er veldig snø også. Men vi får kjøre på med neste øvelse. Ja. Det vi tenker nå er at du skal få noen passninger. Ok. Og så skal du prøve å dempe ballen. Og prøve å ta den imot i lufta. Ja, det kan bli vanskelig, føler jeg. Ok, Selma. Nå kommer første. Jeg er redd. Er du redd? Ja, for det er jo ikke noe farlig. Nei, det er ikke noe farlig, men det er typisk med å være sånn klumset og treffe litt sånn et eller annet ubehagelig sted. Hvordan klarer du at du treffer på foten hver gang? Nei! Ah, det er nesten! Ah, det er en bra forsøk. Var det for høy? Har du noen tips? Møte den. Dra på kafé, liksom, eller... Nei, jeg kan gå litt imot ballen. Gå litt imot ballen, ja. Ja. Men du har jo kontroll, da. Ja, men det er ikke så langt unna, men det irriterer meg at jeg bare klarer det med en gang. Ah! Oh, det var...
fra innsiden av låret. Ja. Jeg lurer på hvordan det der så ut. Det får vi se en gang til her. Nei, ja, ja, ja. Den der var ikke så ille. Den er fin den. Det var det. Du har liksom kontroll på den. Jeg vil se om den er godkjent. Jeg tror du er kaldere enn meg. Jeg tror jeg er litt kald. Jeg holder på kamera. Men det er jeg som har liksom triksa og gjort litt sånn bevegelser. Da passer det fint at jeg skal være keeper også, da, med de frosne fingrene. Vi skal ha straffekonk. Du får 5 straffer. Ja. Skårer du på 3 av de, så vinner du. Åja! Ja. Det skal jeg klare. Ja. Eller? Men det er en liten twist. Nei, det var ikke. Du må melde til kamera hvor du skal skyte. Nå tror jeg det var sånn skikkelig. Ja, men det skal jeg gjøre. Jeg skal prøve å viske litt, for jeg vil ikke at Anders skal høre hva jeg sier. Jeg aner helt ærlig ikke hvor ballen går til å treffe. Men jeg kan late som at jeg tror den treffer høyre hjørne, eller noe sånt. Ja, som dere så var det en bom. Det er greit. Men nå er målet å treffe... Bare ikke treffe bom, egentlig. Det er målet. Nei! Kan jeg bare oppdatere dere med at jeg skjøt nettopp ballen over til en byggeplass? Hvor det er stengt? Ok. Nå er det egentlig bare målet å treffe mål. Fordi nå har jeg bommet 2 ganger, og det er flaut. Så nå skal jeg treffe. Jeg skal ikke ta noen sjanser, jeg skal bare score. Enkelt, enkelt. Anders er ikke så god keeper, tror jeg, eller det vet jeg faktisk ikke, men jeg føler ikke at han er god til triks, liksom. Ja, ok. Skår mål. Nei! Problemet mitt har jo vært at jeg skyter for høyt opp, ikke sant? Så nå skal jeg skyte bare sånn med innsiden av foten, sånn at ikke ballen bare... Ja, dere skjønner greia. Ja, jeg vet ikke helt hvor den kommer til å treffe nå heller, men vi satser på at den treffer ned på bakken i hvert fall. Ok, liten oppdatering fra meg her. Som dere så funker det når jeg skyter min innsiden, så det skal jeg gjøre nå også. Jeg aner fortsatt ikke hvor ballen kommer til å treffe, fordi så mye logistikk har jeg ikke opp her. Men vi prøver. Ok, Selma, det var 2 skåringer. Ja, og det er kjempebra. Traff du der du meldte, eller? Det får du ikke vite, det er mellom meg og kamera. Ja. Vi skal lage en konkurranse med de som er med, hvor vi tester hvem som er raskest. Ja. Og du er jo den første som er med. Så jeg har allerede vunnet! Du er allerede, jeg har ikke vunnet, men du er allerede i ledelsen. Ja, jeg leder jo nå allerede, ja, og det liker jeg. Er du klar? Ja, jeg er kjempeklar. Forklaringen på øvelsen kommer her. Ja, i den siste øvelsen fører man ball opp til 5-meteren, tilbake igjen, så opp til straffmerket, 360 grader rundt straffmerket, så tilbake igjen til dørlinja, og så siste runden helt opp til 16-meteren, hvor man til slutt avslutter på mål. Klar, ferdig, kjøtt! Ja, første 5-meteren. Ja, bra fart. Ja, bra, Selma. Helt rundt fotballen. Der ja. Ja, veldig bra. Helt ned igjen. Får opp pulsen nå. Og så opp til 16-meteren. Ja, bra. Kjør på. Kjør på. Og så avslutter på mål. Ja, der ja. Ja, veldig bra. Er det tungt? Ja, nok en gang er det Selma som går inn på førsteplass med tiden 26-16. Det er bra! Det er bra! Er ikke det bra? Det skal litt til å slå den, altså. Da har vi fått testet Selma i fotballskills. Ja. Jeg vil si at dette var mer enn godkjent. Er du stolt av meg? Jeg synes spesielt triksingen synes jeg var veldig bra. Ja, jeg også. Ja, det var 21, var det ikke det? Jo, var det ikke noe sånt da? Ja. Det dere skal gjøre nå, er at dere skal skrive i kommentarfeltet hvem dere vil ha med neste gang. Og så vet dere selvfølgelig at Selma er på NRK Supersyn kanal, så dere må sjekke ut den. Så har vi filmet litt sånn til TikTok også. Ja, sjekk ut Supernytt på TikTok. Ja. Der har vi Anders som trikser. Ja, det ble veldig bra. Så gå inn der og sjekk ut det. Takk for at du så på, og så er det en ny video over hodet på oss.
Ha det bra. Ha det.